dag har jeg invitert mange spennende gjester. 6 forskjellige gjester. Vi skal reise til Bolivia. Vi skal høre om hvordan var Halden-jubileet. Vi skal snakke om turisme I Halden. Og ikke nok med det, de skal fortsatt handle om Norgesmesterskap. Fordi vi har invitert en ung gutt som har blitt dobbelt Norgemester I ishockey. Og Christian, gratulerer. Tusen takk. Du på et lag I Fredrikstad, på Stjernen. Mm. Hvilket lag det? Jeg spiller med U15 og U16. Årsgangen. Hvordan har sesongen vært gjennom vinteren for deg nå? Sesongen den har faktisk ikke vært så veldig bra, for vi har spilt veldig dårlig sesongen og havnet på 20. plass og 4. og det har egentlig ikke gått så veldig bra da. Men det var veldig bra vi fikk en fin slutt på sesongen da, med gullet med begge årsgangene. Hva var årsaken til å greide det gullet? Nei, det vet jeg egentlig ikke. Vi var bare veldig sugende på å vinne og vi hadde mer vinnerskall enn de andre lagene, tenker jeg. Så vi kom som en veldig underdog da, I de to mesterskapene og bare tok gullet. Fortell litt om hvor foregikk dette. Med U15 så var vi I Trondheim, og så en helg etter da, den vi var I Trondheim, så dro vi med U16 til Stavanger. Spilte der. Dobbelt Norgesmester? Ja. Det ikke mange som kan si det. Nei, det ikke mange det. Det var en utrolig opplevelse det. Som jeg aldri kommer til å glemme. Hvor på banen du spiller? Jeg målvakt. Du har tatt med en effekt her også. Hva du har her? Det her noe vi kaller en snap, som vi har på venstre hånda, som man fanger pøkken med på. Så, ja. Snapper du mange? Ja, jeg prøver I hvert fall. Slipper inn noen da? Ja, det blir noen en gang iblant. Men trener for å holde buret rent. Jeg inviterte far din også, Geir Arne. Hva sier du å ha en sønn som dobbelt Norgesmester? Ja, det utrolig stas det da. Jeg synes det moro når du ser hvor mye tid de legger ned på idretten sin, så det kjempestas det. Men bare for å nevne det, så det jo faktisk den andre broren hans, og han jo dobbelt Norgesmester og noe med stjernen. Så han følger I sporet til eldstebroren sin. Ja, Alexander han startet jo det hele balletten, og så følte broren på. Ja. Hvor han nå? Alexander spiller I Frisk Asker og går inn på NTG I Bærum. Du har vært med gjennom vinteren, ikke bare denne vinteren, men mange sesonger har du deltatt I ishockey med sønnen dine. Ja, fortell. Ja, vi begynte jo I Komet her, men så gikk jo den konkurs, og guttene var veldig sugne på å gjøre det best mulig og var veldig treningsvillige. Og da, som jeg sier, da, skal du ikke stå på vårs da. Så vi begynte å kjøre til Fredrikstad, se hvordan det funket. Og det gikk veldig bra, der trivdes de veldig godt begge to. Og da ble det Fredrikstad. Så kjører vi til Fredrikstad 6-7 ganger I uka. Oi, oi, oi. Blir det mange mil, det? Det blir noen mil, ja. Kristian får jo tid til lekser og sånt da. Du går vel faktisk på skole også? Ja, det går bra det som regel. Så får tid til det også. Jeg håper det. Hvilken skole går du på? Strupe ungdomsskole. Du går da I 8. og 9. klasse. Ja. Hva sier gutta eller jentene I klassen at du har blitt Norgesmester? Nei, det kult. Holder du det hemmelig? Nei, det ikke hemmelig det. Men kult det å ha en Norgesmester I klassen, tenker jeg. Jeg har ikke spurt dem egentlig, men jeg måtte oppsummere litt da, når jeg kom tilbake fra helgene. Læreren ville at jeg skulle snakke litt om hvordan det var og... Ja, I helg og NM og sånn. Så, ja. Dere spilte blant annet mot Frisk, vet jeg. Ja. Det et Oslo-lag. Det et Oslo-lag. Der spiller jo broren min blant annet, så det var veldig kult å slå dem I finalen. Hva sa han da? Broren min, ja. Tenker du på? Ja, han sa ikke så veldig mye, for han spiller jo ikke på en måte med den årsgangen, men det var litt kult å si, slå laget. Han spilte jo stjernen før, det, så også gikk han over til Frisk, og så slo vi jo de, så det var kult. Vi vant dere? Vi vant 1-0 I 7. runde på straffer. Og såpass spennende, ja. Ja, det var utrolig nervepirrende. Ja. Ja, aldri opplevd noe så nervepirrende I mitt liv, tror jeg. Hvor mange forsøk mot ditt mål ble det? I original 10 så ble det 7 skudd da, med sudden death. 7?
29 skudd. Ja. Og så ble det jo da 7 straffer da. Så det ble 30-60 sammen da. Og ingen gikk inn eget. Nei, det jeg hadde fokusert bra i den kampen, så gikk det bra. Gerhard, er han god, eller? Ja, han nok det. Han har nok funnet talentet sitt, tenker jeg. Det målvakt han Han keeper, ja. Så jeg skjønner ikke at de orker det. Pucken kommer 150 kilometer, og der skal du stå bare ta den imot. Og det ikke alltid han treffer der du vil, da. Så de blir jo truffet i ansiktet, eller i maska, og litt sånn under knea. Og så det han har hatt noen ture på legevakt, da. Blitt litt grått og sånn innimellom. Ja, selv om du pakker deg helt inn med alt mulig av utstyr, så får du litt skader altså. Ja, de pøkkene finner veien mellom utstyret. Ja, det er jo utrolig mange skudd. Det blir jo tusenvis av skudd hvert år. Så det er ikke lett å unngå det, at de kommer seg mellom. De andre ute på banen, de er jo veldig mer sugne på litt slåsskamper og sånt, men du slipper det jo da. Ja, det er noen knivinger foran noen ganger. Ja, så det dunker til noen altså. Ja, det gir en høyre og en venstre. Ja. Heller vekk. Ja. Men det målet, det ser jeg, står ikke alltid fast. Det danser litt rundt omkring. Ja, det gjør det. Det ikke alltid det klarer å sette seg helt fast. Det er litt med sikkerheten å gjøre da, for i og med at de kommer i full fart og smeller inn i målet, så skal de løsne liksom. Men noen ganger så blir jo de høla litt store, og da løsner det litt. Så det er en sånn triks keeperen har, da, vet du, når det er for mye trafikk foran mål, så sparker de til stangen, altså, for da må dommeren blåse når det, målet er løst. Stemmer det? Ja, det. Det er filmingen av dere sted, da. Ja. Hva fremover nå? Nå går det i en sommersesong, og nå er det ikke så mye ishockey. Isen er smeltet og... Ja, det er jo bare, det er noen steder det er is enda, så vi drar jo dit for å liksom holde bena i gang, da, og liksom ikke miste helt. For eksempel i Holmen så skal vi jo dra på noen camper der og litt andre steder i Oslo. Så da er det litt full fart til, og så er det småjogging i sommer, og så er det på'n igjen. Ja, det er sånn hvert år. Så. Spennende. Og Gerhard har tatt masse bilder og filmet og hatt opp til gående. Ja, vi har tatt masse bilder og har minner for livet. Ja, kjempebra. Det er moro. Lykke til videre. Tusen takk. Det skal handle om bil. Bil er jo spennende. Ikke rally skal vi snakke om, ikke cross, men pålitelig orientering. Du husker, i gamle dager så var det slik at man skulle ha tid, og skulle man gjennomsnittsfart og så videre. Og så fikk man en kartbok, en sånn bok som dette her. Og så kjørte man nøyaktig som man ville. Og så her i Halden så husker vi på festningen, der var det sånne tønner oppå festningen. Så sprang vi opp der, så satt vi i skråning og så på det tønnerløpet og rundt der. Det nærmer seg tiden igjen, dere. Den 30. mai, da er dagen kommet hvor det skal nok en gang være et sånt arrangement. Og i arrangementkomiteen sitter Terje fra KNA. Ja. Mange ganger har arrangert et sånt løp her i Halden. Det er det, 8. gangen vi arrangerer Fredriksten Challenge, men i tillegg til det så har vi arrangert 2 vinterløp også. Men det er ikke noe vinter, så det, navnet er feil. Det heter jo ikke PO-løp lenger. Nå har det fått et internasjonalt navn. Ja, det er, vi kaller det for Challenge-løp. Og internasjonalt så er det regularity-løp, Challenge-løp, som er et løp hvor vi skal kjøre med ikke moderne biler, men 30 år og eldre er bilene som vi kjører med. På fremsiden på en kartboka her sånn, så kan vi jo se at det er en litt eldre bil, kanskje. Ja. Hva er vi, altså bil ser vi her? Det er en Porsche 911. Jeg tror det er en bil som Kjell Gudheim hadde en gang i tiden. Det er sånne biler, og også den årgangen. Selv kjører jeg med en ganske moderne bil fra 1968, en Volvo Amazon. Og det er den type biler vi konkurrerer med. Ja, og det er jo en flott bil da. Ja da. Amazon. Det er liksom nostalgi den. Det er en fantastisk bil, det må jeg si. Rett før påske så har du vært nede i Europa mellom
Nederland, Luxemburg, Belgia og Tyskland har kjørt. Ja, det er riktig. Vi var fire norske lag som kjørte, og det var første gang jeg og Tore Fredriksen, altså kartleseren, som kjørte det løpet som heter Coppa de Europa. Og en av de andre, et annet lag fra Oslo, de ble nummer to. Men vi ble nummer 15, for vi gjorde litt, det er ikke, det var noen så små feil. Det var litt feil, ja. Det er jo det som er poenget med det løpet her, at arrangøren skal gjøre det så vanskelig, så det er liksom en selvfølge, man skal jo komme igjennom på et vis. Ja, det er det der. Det er en utfordring både til bilen i seg selv, og det er både til fører og kartleser. Og i Norge, som vi da kjører Fredrikstad Challenge, der ser vi altså en kjøreordre, som er da disse pilene og strekene der oppe, det kalles for tulipanpiler, og helt til venstre så er det da avstanden som man kan da kjøre etter. Så det vil si, i bilen bør de ha da en tripteller, altså en som måler hver egentlig 10 eller 100 meter, og den kan være mekanisk eller elektronisk. Vi har ikke lov til å bruke GPS i den forstand, altså man har en elektronisk instrument som viser gjennomsnittshastigheten. Det har vi ikke lov til. For det er også en del av greia, gjennomsnittshastighet, ja. Satt på forhånd. Ja, det er når vi arrangerer løpet her, har vi nå i Fredrikstad Challenge har vi nå 12 regularity-prøver, som vi kaller det, altså hvor de skal kjøre etter en gjennomsnittshastighet som ligger på mellom 30 og 50 km i timen. Og da har de en start et eller annet sted ute i terrenget, også i Østfold her. Og da, når de da kjører den strekningen som kan være, la oss si, 18 km, hvor vi da på forhånd har lagt ned det elektronisk punkt. Det vil si at når vi legger opp løypa, så stopper vi et eller annet sted, står der i en visst, altså i 20 sekunder, og da lar vi et elektronisk punkt. Og når da de som skal kjøre løpet kommer til det punktet, så er det punktet, det har en radius på 7 meter, og når de da passerer den inn i den sirkelen, så får vi en nøyaktig posisjon, for de har også en GPS-tracker i bilen, og når de passerer ut, så regner det ut når de passerte det punktet. Og da får de da prikker, for enten å komme for sent eller for tidlig, og vi kjører på tiendel sekunder. Ja. Så det kan bli relativt varmt i en bil mellom fører og kartleser. For han har da en tidstabell, og han har også da triptelleren og en klokke som man må se på. Og den som kjører, og den andre skal holde kontroll på alt dette her. Og da gjelder det å... Men hvordan vet man at man holder seg... Ja, man følger boka, ja. Følger boka, ja. Følger boka og hastighetstabellen. Men hvis han kjører for fort, da må man... Ja, da bremser man, som kartleseren min sier, at hvis jeg kjører 3 sekunder for fort eller for sakte, altså Tore Fredriksen, så er den ganske skarp i stemmen. Okay. Så når vi da kommer nedover, enten for fort eller for sakte, og den kommer ned på 1 sekund, for fort eller for sakte, ifølge tabellen, så begynner han å bli bedre i stemmen, og når han er 0,5 sekund, så er det bra. Og da er føreren veldig glad. Du får installere kruskontroll. Svært gjerne, men de veier og sånn vi kjører på, det er relativt liten trafikk og litt dårlig vei, slik at du har mer enn nok med å følge hastigheten. Når dere var i USA, eller var i Europa og kjørte, det var en lang kjøretur med over 3 dager. Ja. Da måtte jo denne boka være ganske tjukk. Det er slik at vi kjører 50 mil om dagen, altså vårt løp i Fredrikstad Challenge i år er på 25 mil, og det er sånn vi kjører før lunsj, og så kjører vi da 25 mil etter lunsj. Men vi får en ny bok og nye ting. I dette Coppa de Europa så er det et veldig vanskelig orienteringsløp, og vi vil gjerne være med, for vi har ikke vært med på det løpet før. Jeg har kjørt 2 ganger tulpenrally. Det er på 6 dager og 400 mil. Og da kjører jeg gjennom hele Europa. Du starter da enten i Italia, som man gjør i år, og kjører til Nederland eller et eller annet sted. Så det er 6 dager. Og da kjører du altså 50-60 mil om dagen. Og det er tar på. Og da, med en gammel, fin årgang av en bil, så tar det også på. Hvordan gikk det på den turen her? Holdt bilen?
Bilen holdt. Mm. Og dere holdt? Vi holdt. Hva mener du kom hjem? Helt perfekt, det var ikke noe problem. Men, men i 2013, da vi kjørte Tulpen Rally, da kjørte jeg på en sten når det var 2 kilometer igjen etter 6 dager. Det var litt ergerlig. Hva skjedde da? Jeg kjørte, der, vi kjørte i en ganske kjent strekning som heter Col de Turin i Frankrike, som en av de mest kjente. Og det som skjedde var det at det er ganske høyt. Da. Det er jo et par tusen meter, og det er bare sånne hårnåler hele tiden. Og da, og ofte så kommer det ras, og det kommer et lite stenras. Så kom det en sten. Og da, hva gjør du da? Skal du kjøre på sten, eller skal du kjøre til venstre? Og det var relativt langt ned. Å ja. Og det var noen 100 meter ned. Da kjører vi på sten. Og, da, og på høyre siden var det fjellet, så jeg kjørte på den. For at foran på Amazon så er det en veldig sterk vange. Tenkte jeg, den holder. Den holdt, men så rullet stein rundt og traff bankkassa. Så den slo av oljepopa, så hadde ikke noe olje. Og da skrek kartleseren. Vi ligger etter! Kjør på! Så jeg måtte kjøre på, så vi kjørte da uten olje fram til mål. Hvor langt var det? Ja, jeg tror det var 2,5 kilometer. Okay. Men vi holdt tiden. Men å kjøre uten oljebil er jo livsfarlig. Ja, men det å kjøre Volvo så er ikke noe problem. Å nei, da så. Dere skal nå 30. mai arrangere noe lignende løp her i Østfold. Ja. Dere skal kjøre opp i Indre Østfold et eller annet sted. Ja. Løpet er hemmelig. Ja. Men å være oppe i festningen er ikke hemmelig. Nei. Når på døgnet er det der oppe? Der er vi fra klokka 5. Mm. Ja. Hvor mange pleier å være med på sånn et løp? Rundt 30. I år så er dette en NEZ-løp, det vil si at det er North European Zone. Så vi regner med at det kommer folk fra, ja, vi håper, fra Polen, Litauen, Danmark, Sverige, Finland. Mm. Så det blir... Jeg håper på at det kommer mange internasjonale, men vi arrangerer kun én dag. Å reise fra Polen hit for å kjøre et endagersløp, det er litt langt. Det er, ja. Hadde vi hatt 2-3 dagersløp, så tror jeg vi hadde fått flere deltakere med. Men dette er også da, i Norges mesterskapet, som vi kaller det, men det er jo ikke offisielt, da, men det er NTM Cup. Og så er det da KNA-køppen, så det er mange løp involvert i, eller løpet har mange køpper i seg. Så det er mange som har lyst til å være med for å slutte året og få en liten påminnelse at man hadde kjørt den køppen. Terje, dette her er veldig spennende. Jeg forstår, du er såpass engasjert, så er det, er nesten hele livet ditt dette her, tror jeg. Nei. Når begynte du med dette her? Jeg begynte med dette i noen av 60. 64, ja. Men så har jeg drivet med mye annet rart i mellomtiden. Ja. Men jeg ga meg for en god del år siden. Men det varte ikke lenge. Det varte i 6 måneder. Ja, det verka i... Det verka det på det. Så har du en sønn som driver også. Han har å gjøre skarpt innmellom. Ja da, det går i arv, vet du. Ja, det, er, ja, det er hyggelig. Ja da, så han har en bra bil og det hele, og så det går veldig bra. Men det er mye, det ligger mye trening. Så det er ikke, jeg har vært veldig heldig og at vi har en, at jeg kjører med en veldig god kartleser. Fantastisk. Han vant blant annet Rally Monte Carlo historisk i 2009. Så han er veldig, veldig bra. Og ikke nok med det, men Halden har jo i den challenge-sporten, da, så det er vel 200 som driver med dette i Norge, tenker jeg, så har vi topp fører og kartlesere som er medlem av KNA Halden, og det er moro. Det er veldig gøy. Veldig, ja, det er, hva er det som er det mest spennende med løpet for den som kjører? Å kjøre, det er egentlig å holde hastigheten, at vi ikke får noen prikker. At når kartleseren sier det er bra, at vi ikke får noen prikker, det er det viktigste. Når får du prikken? Det får vi når vi kommer til mål og ser hvordan vi har kjørt. Så selv om vi kan se at vi har kjørt bra, så er det ikke sikkert at det har vært så bra. Vi kanskje får en eller to. I tillegg til det at vi kjører med det her GPS-trekkingssystemet. Når jeg begynte med dette skjæringsløpet i 2008, da hadde vi ute
jeg tror det var 70 personer ute i løypa. Ja. Nå har vi 7-8 bare. For da stod vi i skogen med stoppeklokkene sine og sikta på bilen og noterte på blokka. Ja. Og nå går alt elektronisk. Elektronisk, ja. Så vi, men hvis du bommer ved en passering, får du minus? Ja, da får du prikker. Og, og kommer du for sent eller for tidlig og sånne ting, så får du da prikker. I tillegg til det, det er fordi at sjåføren må også ha en oppgave. Ikke bare se på speedometer og følge med på dette. Men har vi satt ut noen visuelle bokstaver ute i skogen. Ja. Og da, når han da, eller som jeg føler, når jeg ser en sånn bokstav, wow, det er, betyr at du er på riktig vei, og du har fått en bokstav. Ja. Og da får du en god del prikker når du ikke har fått den med deg. Så den skal du gi beskjed når du kommer til målet? Nei, med sammen du ser den, så forteller du kartleseren at det, han, at det nå er i bokstav A, og så noterer han det på et ark, som han så har fått utlevert. Og når vi da kommer til mål, så ser man at du har fått alle bokstavene med deg, og det er viktig. Du har tatt med noen bøker. Nå har vi sett på to av dem, kartbok, og så har du en annen bok her som ligger den veien her sånn. Ja. Vi kan jo åpne den her. Og her ser vi da noen røde prikker. Fortell, hva er det vi ser her sånn? De røde prikkene, hva betyr det? Det er start på et eller annet. Og det starter da gjerne da en regularitet, eller en pålitelighetsetappe. Ja. Som du da, og de bokstavene og tallene står, de refererer da til kjøreordreboka. Ja. Og det er bare et hjelpemiddel for å få dette til. Og så har du en annen bok her. Det er også en kartbok som vi ser. Delikat laget med selvfølgelig festningen over her, og du sitter og ser inni. Og så ble vi opp her, så får du et mer fargerig kart. Og den forteller da ruta. Løypa, ja. Det er forskjellige farger, hva betyr det? Det er de grønne, det er pålitelighetsetappene, og de røde er transportetappene. Ok. Og de røde etappene, nei, unnskyld, de grønne mener jeg, det er de viktigste, det er der de kjører på tiden med klokka. Mm. Så vi da, prøver, ja. Ja, så da er det bare også merket dagen, 30. I festningen er det spennende for publikum. Ja. Det andre er spennende for sjåfør og kartleser. Ja. Jeg må ta et ord om den tønneprøven, som vi kaller det, der oppe. Ja, gjør det. Den lavde vi for første gangen i 1972. Den er enestående i Norge? Ikke bare i Norge, men i verden? Kanskje i Europa. Jeg kjenner ingen andre som har kjørt på samme etappe, eller har samme etappe i så mange år. Alt har blitt forandret. Vi er på samme sted og samme plass, og tønne og sånt. Det er tønner og ikke kjegler. Mm. Så hvis du kjører på den, så Da skjer det noe. Da skjer det noe ting. Jeg har ikke sagt hvorfor. Hvordan reagerer sjåførene på at det tønneløpet? Hva er responsen på det? Det er at det må vi ha med. Ja. Sånn skal det være. For det at vi kaller det for Fredriksten Challenge. Før så kalte vi det for Fredrikstenløpet. Mm. Men i nyere tid, fra 2008, så er det blitt Fredriksten Challenge. Og det er et begrep i Norge. Mm. Sjelnersmiljø. Ja, kjempebra. Da sier vi lykke til, og må den beste vinne. Ja, takk. Jeg sa vi skulle på reise, og nå skal vi virkelig på en lang reise. Vi skal fly over Atlanterhavet og ned til Sør-Amerika, ned til Bolivia, og vi lander på 2600 meter, og der treffer vi Roger Samuelsen. Men han sitter jo her. Du har akkurat kommet fra Bolivia. Ja, jeg kom hjem skjærtorsdag. Ja. Så det er ikke mange dagene, det er ikke 14 dager en gang siden jeg kom hjem. Hvordan var været der nede når du var der nå? Det var godt og varmt. I Cochabamba begynte det å bli litt kjøligere på kveldene, men så det var godt med et par ullpledd på seg da. Men på dagene var det veldig godt og varmt. Og i Santa Cruz, som jeg landet i først, der var det jo mellom 35 og 40 grader, så der var det veldig varmt. Mm. Var du heldig eller uheldig at du ikke var i Santa Cruz lenger, på grunn av været? Kanskje heldig, for det er ganske tøft. Det er det, ja. Ja. Det er ille til å begynne med, så blir det bare verre og verre. Cochabamba, hvor du var mange dager, det var på
prosjektet som du besøkte, det ligger altså på Cochabamba, 2600 meter, en by på over en million innbyggere, bestående av både rike og massevis av fattige. Fortell litt om byen. Byen har jo utviklet seg enormt siden vi bodde der. Vi bodde der fra 1980 til 87, da vi drev skoleprosjekt. Nå er jeg engasjert utifra Norsk Pinsemisjon og Pinsekirken Betania i Tønsberg, som har ansvaret for et barnehjem som ble bygd opp av Aksjon Håp, som var en gang i tiden, og Norad Midler. Feiret mens vi var der ute nå 29-årsjubileum. Men dette barnehjemmet finansieres i dag med 90% av faddere fra Norge. Det barnehjemmet, det ligger litt i utkanten av byen? Ja, litt i utkanten. Det ligger ved en høyde, San Pedro. Og oppe på den høyden så har de jo bygd til pavebesøket i 94 eller 95, så bygde de en Kristusstatue. Og den Kristusstatuen, den skulle de gjøre noe ekstra med, for de skulle være best. Ja, den gang den ble bygd, så var den en meter høyere enn den litt mer kjente i Rio de Janeiro, Cristo Corcovado. Den i Cochabamba heter Cristo la Concordia. Jeg har vært der nede og sett den, og det er mektig å se den Kristusstatuen, du må si det. Ja, det er det, men tungt å gå opp til den. Ja, nå kjørte jeg bil. Jeg gikk 1399 trappetrinn. Og når man da begynner høyere, 100 meter høyere enn Galdhøpiggen, og skal opp 270 meter nesten, da blir man tungpusten og sliten. Men Tormod Ravndal fra Tønsberg og jeg, vi reiser veldig ofte sammen, og vi tok med oss ca. 20 av de største barna på barnehjemmet, og gikk opp. Og jeg ble faktisk ikke sist, det var noen som kom etter meg. Da var du stolt. Ja, jeg var jo ikke først heller. Nei, men det er jo veldig langt å gå. Det er jo, ja. Også trapper er jo veldig slitsomme, det er så mange jeg snakker om. Ja. Flott statu, flott utsiktspunkt, men du var ikke der nede for å feriere og se på fattigdommen og studere den. Du var der på et alvorlig besøk fordi du driver utviklingsarbeid der nede i barnebyen og passer på at det fungerer veldig og bra. Det er jo en ressursgruppe utifra menigheten i Tønsberg, som jeg nevnte, som har ansvar for økonomien, at det kommer inn nok penger. Og det er jo bare boliviansk personale, og de ønsker veldig gjerne at vi kommer og følger opp. Så de ser frem til disse besøka, og de håper at vi kommer tilbake om et år igjen nå. Jeg er sikker på at du kommer til å dra igjen. Jeg håper det. Ja. Det kommer litt an på helsa, men det er vel store muligheter for det. Konkret, hva gjør du der nede? Da er det personalesamtale, medarbeidersamtale med 15-16 medarbeidere, og da går vi ganske grundig til verks, så vi har en halvannen til to timer samtale med hver og en, og noen kommer tilbake og sier, kan dere ikke snakke mer med oss? For det er noe av det de savner, noen som har tid til å lytte, noen som har tid til å høre på dem og komme med råd. Så har vi noe undervisning for personalet. Denne gangen så gikk det litt på kommunikasjon og dette å jobbe i team. Ikke være sjef alene, men ha en gruppe med seg og kunne være med og gi råd på den måten. Det er fantastisk. Det er jo en lang oppdragelsesprosess, det å kunne jobbe i gruppe og ikke være solo. Ja, derfor har vi hatt dette temaet flere ganger når vi har vært ute. Og vi har faktisk sett forbedringer fra gang til gang. Og det faller i god jord. Ja, det gjør det. De er veldig mottagelige, og det er de som kommer med ønsker om temaer. Så det er ikke noe vi prøver å tre ned over hodet på dem, men det er ting de ønsker. Så forsøker vi å være med barna. Det er bygd opp som en barnelandsby med 4 hus, 10 barn i hvert, med en mamma for å prøve å lage et hjem for dem. Og der spiser Tormod og jeg sammen med barna,
Og vi i hvert vårt hus og bytter på det, slik at alle får omtrent like mange besøk av oss. Og det fantastisk å sitte der og spise med dem. Mm. Den barndomsmen ligger i en skråning, ja. Og så ligger huset liksom på hver siden av en... Ja, det, når jeg var der, så var det tørr bekk. Ja. Hvordan var det nå når du var der? Det var ganske tørt nå, men i regntiden så fylles den bekken ofte med vann. Og fordi den hadde stor kapasitet, så jeg. Ja. Og det har faktisk vært så mye vann at gjerdene har gått. Såpass, ja. Mm. Men det er utrolig nedslagsområde som den fanger opp. Oppifra området rundt Kristusstatuen og nedover hele der. Ja, stort område, stor... Ja. Stor skråning overfor også, som skal samles. Mm. Er du fornøyd med arbeidet som har blitt gjort så langt? Eller? Ja, vi er veldig fornøyd. Og, vi forsøker å leve med barna litt, og tar de med ut på badetur blant annet. Vi var ute på et badested som ligger 3 mil unna, tenker jeg. Og det var fantastisk å se barna når de kunne boltre seg i et badebasseng der, for det er ikke hver dag de får. Og de fikk mat. Og da var vi med personale pluss en del utflytta ungdommer som har bodd der tidligere, så vi var borti 70. Og hvor mye tror du det kom på? Inngangsbillett på et badeland pluss mat, kylling med ris og stekte bananer og stekte poteter. For 70 mennesker? Ja. Altså, når du sier det så må det jo være billigere i Norge, antageligvis. Og i Norge hadde det vel kommet på 500 kroner hode, ofte med mat og transport og så videre. Men der nede, skal vi si, kunne det komme på der nede, 100 kroner hode, kanskje. Så da mangler det 50 stykken, nei, 70 stykken. 70, ja. 7-10.000 kroner, da. Ja, det kom på litt i overkant av 3000 kroner. Såpass, ja. Da får vi mye for de norske pengene der nede. Ja, selv om vi merker nå at dollarkursen har gått opp, så vi sliter litt med økonomien for tiden, men allikevel så rekker pengene veldig langt. Ja, det må jeg si. Jeg er imponert. Hadde jeg ikke trodd nesten engang at jeg så. Hvor kommer de barna fra? De kommer fra områdene i Cochabamba, og det er et samarbeid med barnevernsmyndighetene. Vi kan ikke bare gå ut og plukke barn. Det må papirer til, og det må ordne forhold til. Så sosialmyndighetene og barnevernsmyndighetene samarbeider og finner da barn som kan egne seg for å bo på barnehjemmet. Er det foreldreløse barn? Eller? Stort sett er det foreldreløse eller barn i risikosonen som ellers hadde havnet ute på gata. Noen har nok familie, men familie som ikke er i stand til å ta seg av dem. Hvor lenge bor de på barnehjemmet? Der får de bo til de er 18 år. Og etter at de har fylt 18 år, så er det mulighet da for å søke en form for stipend i barnebyen. For utdanning, og da får de støtte til mat og til en liten hybel for å kunne studere videre. Så vi forsøker å følge opp barna til de har et yrke eller en jobb som de kan gå inn i og kan forsørge seg selv. Så i barndomsbyen der er det ikke bare et oppholdssted, men det er også en utdannelse? Ja. Mm. Barneskole også? Ikke innen der, de går på lokale skoler utenfor. Ja. Så alle får jo... den lovfestede opplæringen, og alle, om de ønsker det, har rett til å gå på videregående skole. Mm, spennende. Ja. Mm. Men du har også andre prosjekter der nede. Jeg vet at du er en skole med over 1000-2000 elever. Ja, i Cochabamba, skolen der, har 2400 elever omtrent nå. Der går de... to skift på både grunnskole og videregående skole på formiddag, og det samme på ettermiddagen, og så er det voksenopplæring på kvelden. En stor stab må til for dette her. Hvor mange er ansatte her? Det vet jeg faktisk ikke, for vi har ikke noe økonomisk ansvar der. Det er det staten som har. Hvilket ansvar har dere der? Der har vi ikke noe mer enn moralsk ansvar å være der og ønske dem... lykke til å komme med noen oppmuntrende ord.
Og vi blir jo tatt imot, det er enorm mottagelse når vi kommer. Ja, dette har du holdt på med i mange år. Ja, første gang var jo i 71 da vi startet nede ved Benifloden med skole. Du og Solveig var der nede. Ja, da var vi ganske unge. Benifloden er et fantastisk sted. Ja, men enda varmere enn Santa Cruz. Ja. Da vi var der for, er det 4 år siden snart nå, da sa vi til hverandre, hvordan orket vi å bo her i den varmen? Men da var vi yngre. Ja, det er det, vet du. Du snakket litt tilbake til barnelandsbyen. Du snakket om den økonomien der, sånn, den er, det er faddere som... Er, faddere i Norge, noen få i Sverige, men de fleste fra Norge. Hvor mange faddere er det? Det er vel en 350-400. Det er nok 400 på blokka, men det er vel kanskje ikke alle som følger opp hver måned. Hva koster det å være fadder? En 300-350 er vel i måneden, er vel det de fleste betaler i dag. Men det holder ikke til ett barn, så vi har vel 3-4 faddere per barn. Men fadderne får jo navn på barna og får 3-4 fadderbrev med oppfølging da hvert år. Trenger de flere faddere? Ja, det gjør vi. Skal vi oppfordre noen til å være med da? Ja, ja. Det er bare å ta kontakt. Og nå har de jo sett masse bilder som har gått og rullet underveis her sånn, så da vet de hva prosjektet går ut på. Så det er jo bare å hive seg på. Adressen får dere også på skjermen, så velkommen å delta i fadderordningen. Det finnes også flere prosjekter som du er med på. Et prosjekt som heter IRE. Hva er det for noe? Det er en fadderhjelpsordning for fattige familier. Og de i Norge som støtter dette prosjektet, det er den lille menigheten Sion ute i Ingedal. Og leder av prosjektet er sosialkurator Miriam Bassan, som er søster til Los Marina Gavlin, som bor i Ingedal. Og det er vel 100 familier som får støtte fra dette prosjektet nå. Noen få svenske faddere, men de fleste da fra Norge. Og de har fått en god del penger også fra Halden til dette. Blant annet, det er jo fattige familier som får støtte og hjelp her. Og nå har de invitert alle familiene som får støtte til 14 kvelder med opplæring. Og der er det allmenn undervisning for foreldrene, barneoppdragelse, samliv, hvordan oppføre seg i ekteskapet. Og jeg fikk lov til å være der nå den 14. kvelden på avslutningen, og fikk lov til å undervise litt om å lære seg selv å kjenne utifra personlighetstype. Hvorfor reagerer jeg som jeg gjør, og hvorfor reagerer du som du gjør? Og det har både med arv og gener å gjøre, og kanskje litt kultur også. Hvordan var responsen på det? Det var fantastisk flott. Var det noen som fikk en aha-opplevelse, kanskje? Det tror jeg det var. Blant annet så tegnet jeg en liten figur på en tavle der, med noen stokker. Og sett fra den ene siden ser ut som det er 3, og fra den andre siden ser ut som det er 4. Og de står da og diskuterer, begge har rett. Den ene sier 3 og den andre 4. Ja. Men hvem har rett? Hva er sannhet? Er det en absolutt? Eller går det an å se den fra flere sider? Ja, det er det dreier seg om ofte. Ja, og bare en slik ting da kan skape konflikt. Konflikt i et ekteskap, konflikt mellom mennesker. Et annet eksempel, jeg startet med en liten blomsterbukett med forskjellige blomster for å vekke dem litt. Så holder jeg den i handen og viser dem og spør om det ikke er vakre blomster. Og sier at dere er jo som disse blomstene. De er forskjellige, men alle er blomster. Så spør jeg hvilken blomst er den fineste. Og veldig mange roper da ut rosa i midten. Ja. Tar jeg tak i rosa og så skriker jeg au! For jeg stakk meg, lot jeg sammen. Og så spør jeg dem, hvem har skyld da? Er det rosa sin skyld at jeg stakk meg på den?
Og så bruker jeg dette som utgangspunkt til at hadde jeg kunnet mer om Rose, så hadde jeg tatt mine forhåndsregler. Og kan jeg mer om personligheten til naboen min eller ektefellen min, så kan jeg ta forhåndsregler, og jeg stikker meg ikke. Men jeg kan beundre både lukt og hvor vakker denne rosa er. Så det var liksom utgangspunktet, og da tror jeg hadde alle med meg. Mm. Jeg tror du har noen med her i Norge også nå. Hvor fattig er de familien som får denne støttehjelpen? Noen fikk for et år siden hjelp til å bygge seg et rom. Og da vi var der for et år siden, så var de så stolte å vise frem at de hadde fått et rom. Det var... Hva hadde den fra før, hva? Det var pinner med tepper rundt og plåttak, eller bølgeblikk. Nå var det bygd opp av jordsten, pussa litt, jordgulv, en madrass på gulvet. Der skulle da en familie på 7-8 bo. Det forteller jo mye om fattigdommen som de familien har, og hvor viktig den hjelpen er. Ja. Hva sier de selv når de får den hjelpen? De er veldig takknemlige. Jeg hadde med mange brev hjem nå med takk til fadderne. Mm. Og de er så takknemlige. Nå er det ikke bare at det blir gitt penger til dem, men det blir i ordna former. Støtten er ofte gitt da i form av matvarer eller ting de trenger. Så de kan ikke bruke de pengene til andre ting enn til å heve standarden i livet og for familien. Ja, det er viktig at du sier det, for fristelsen er jo store. Ja. Mm. Men det er jo komiteen der ute som består av bolivianere, som kjenner bolivianerne, som har tatt de avgjørelsene at slik må det være. Og vil de ha hjelp, så kreves det også noe tilbake, blant annet at de møter opp på disse kveldene, at de møter opp og gjør rede for hva pengene, eller hvordan de har brukt hjelpen, og at de viser framgang. Det er flere også da som får hjelp til studier. Blant annet en veldig fattig jente som noen faddere her fra Halden har hatt i mange år nå, Dodanin. Nå var hun ble ansett som dum, gikk på en skole hvor hun ble mobba. Hun fikk støtte fra prosjektet, ble tatt ut av skolen, fikk hjelp til å komme over på en annen skole. Gikk ut som beste elev fra videregående. Og studerer nå til fysioterapeut på universitetet, har fått en stipendplass, eller en noe rimeligere plass der. Og fadderne her i Frahalden, de er med da, og de er så glad for Dodanin at de kan få lov til å hjelpe henne. Og Dodanin, hun forteller, jeg ber for fadderne mine hver eneste dag. Det er fantastisk å høre det, at man lykkes, og at det lønner seg å gi og støtte. Ja. Helt til slutt, du har pyntet deg. Ja, fortell, hva er det du har på deg? Ja, det er jo bare en drakt som du får kjøpt ganske rimelig på markedet der ute. Med litt, det er vel kanskje mønster fra gammelt av. Men dette er jo ikke håndvevd, det er jo maskinvevd. Men du får også flotte ting som er håndvevd. Men vi ser at det er bare preg av Sør-Amerika og Bolivia. Ja. Det er fargene. Mm. Mm. Bare til slutt kunne jeg tenke meg å fortelle om Nicolás. Da vi jobbet på skolen på slutten av 80-tallet, så var han speiderleder der. Nå er han kristendomslærer på skolen. Selv om skolen er overtatt av myndighetene, så forlanger foreldrene at skolen skal drives som en evangelisk skole. Og det er evangeliske som har hånd om all kristendomsundervisningen. Og han kom til meg, og han skrev det faktisk på en lapp også, som jeg har med meg hjem for at jeg ikke skal glemme det. Når du kommer tilbake, må du ta med deg det norske flagget. Det skal vi ha for å henge opp i menigheten vår, slik at vi kan be for Norge hver søndag. Da blir vi minnet om Norge og det vakre flagget deres. Fantastisk å høre.
Jeg sier bare lykke til videre, og vi håper at det er flere av seerne som er med og blir faddere på prosjektet i Bolivia. Ja. Takk for det. Det skal dreie seg om Halden-jubileet, og hva har vi opplevd, og hva har vi sett? En ting som jeg la merke til når jeg så gjennom alt vi kunne se, det var en del kunstutstillinger, og jeg har invitert Astrid med på kunstutstilling, og vi gikk på kunstutstilling flere steder. Blant annet så var vi på Lise Amundsen sin kunstutstilling i Konservativen, og hvordan opplevde du den? Jeg synes den minte, altså det var en veldig fin utstilling. Hun er jo en stor kunstner, Lise Amundsen. Hun har jo veldig masse flotte skulpturer, og bystene hennes synes jeg var veldig fine. Alle disse byster, fremstilling av mennesker, ikke sant? Mm. Og de var veldig uttryksfulle. Uttryksfulle øyne, du kunne liksom se sjelen i de som var gjort skulptur av. Det var et stor utstilling hun hadde. Mange byster. Ja, det vil jeg si. Det var, jeg vet ikke hvor mange arbeider det var, men hele salen var jo full, og det minte meg litt om Italia. Mm. Det var litt sånn ruinpreg, litt sånn forlatt bygningsstil, men veldig charmerende egentlig, at det var sånn, synes jeg. Ja, det var det. For ja, det var den der stoffligheten, altså den der at du forventer ikke å se en sånn sal. Altså det var vakkert med det som var, det interiøret som var falma på en måte, med det rosa, litt antikke stilen. Så jeg sa når jeg var der inne, så sa jeg, ja men godt om ikke å pusse opp Konservativen, da hadde vi ikke fått det inntrykket. Det var helt striglet og helt nydelig og helt flott, så hadde det ikke blitt det samme, synes jeg. Nei, italienerne er jo veldig flinke til sånn, så i den byen som jeg hadde leilighet en gang, så var det veldig masse sånne bygg med sånne gamle, falleferdige... Rølpete bygg. Ja, og der var det masse sånne takmalerier, og du følte liksom at du var hensatt til gamle tider. Mm. I tillegg så har jo Lise sånne... Litt sånn underlige skulpturer, hva kan vi kalle det på kunstspråket? Nei, altså jeg synes hun har jo, altså jeg vet ikke om hun ligner litt på Henry Moore, altså en veldig kjent skulptør, men hun har også, jeg vil si at det var jo en spesiell form som du likte veldig godt, det var jo, altså det var jo en dameskikkelse, var veldig tynn og vever, og så var det henne var liksom opp, og så var det nesten som en båt, ja, form av skjørtet hennes. Mm. Veldig fin, ja, talende skulptur. Mm. Mm. Altså, jeg tenker på disse andre skulpturene, hvor liksom de snirkler seg veldig oppover. Veldig runde former, det var jo flott. Og så spesielt også teksten under var veldig fin også, synes jeg. Matcha men godt. Hva man skal kalle det, det, altså kunst er jo sånn at man har sin personlige tolkning, og det er jo en av kanskje, altså kanskje meningen med kunst, at man kan se noe selv i kunsten, og er den abstrakt, så er det jo veldig mye overlatt til den som ser og tolker det. Mens det konkrete, der vil øyet alltid fange opp det tradisjonelle, det man har sett før, det er det som man får et bilde av. Mm. Når vi var inne og gikk rundt på Lises utstilling, så det var spennende å lese teksten og se skulpturen. Ja, jeg synes det var fint. Fint inntrykk om, og veldig mye der, og godt besøkt var nå. Ja. Ja. Nå vet vi at Lise lager veldig store skulpturer da. Rundt i Halden så er hun veldig stor, men her hadde hun da, det var små modeller. Ja, det var det. Det var det. Ja. Så, altså jeg vet ikke hvor de står, disse tingene. Ja, jeg kan jo nevne... Men hun er jo en veldig kjent skulptør da. Vi kan jo nevne at ved innfart til Halden, ved høyskolen, der står det en med fugler. Mhm. Mm. Og så utenfor biblioteket, der står det Aquarius, tror jeg den heter. Mhm. Hvor det er en fontenesak, lignende. Hun har jo disse innfelte globene også i stein. Mm. Altså, jeg vet ikke hva materialet inni hva det er, men det er jo liksom også at det er en globe inni en rundt hulrom liksom med stein rundt, med en sånn slags firkantet... En bauta på en måte. Bauta stein. Med et hull i, og en farga rundt steinen i midten. Ja, og det er veldig spennende. Altså, jeg har sett andre som har gjort veldig flott
flotte ting innfelt med marmor, og om det var bein i det, tror jeg, og sølv, eller noe sånt. Den bauta vi nevner, den står jo ved Lundestadbrua, nede på parkeringsplassen, hvor Kynningsrud har et bygg. Der står den og er veldig vakker. Ja, og så var vi jo på flere utstillinger. Vi var ikke bare på den, men vi var videre. Vi var oppe i Tistedal på Spinneri. Ja. Der holder jo 12 kunstnere til. Vi besøkte 2 av dem, tror jeg. Ja, ja. Det var en som lava, jeg husker ikke navnet på han, jeg har det ikke for meg, men han lava bøker til barn der du skulle se ting unnenfra. Han var svensk, og når vi kom inn i lokalet, så hørte vi noe sånn pling-plong samtidsmusikk. Ja, det er litt sånn jamming, jazz, jamming kanskje, og instrumental. Altså eksperimentell musikk da. Det plinga i alle rare lyder, ja. Og det sto 2 mikrofoner, og de gjorde sikkert litt opptak av dette her også, svære høyttalere. Og ja. Så var det gedigende svære malerier på veggen. Ja, det var det. Altså de var veldig interessante, synes jeg. Det var ikke han kunstneren som hadde lavet de da. Han hadde mye sånn puslespillaktige malerier, der det var liksom fragmenter, farvefragmenter, som en slags pusleuttrykk på en måte. Ikke puslet uttrykk, men en slags puslespilluttrykk da. Og, så det var jo morsomt da, han hadde vært rundt for barn og undervist og sånn da, og der det var liksom det der å se et gulv og ting unnfra. Ja, for han hadde fortalt at han og et par til hadde fått kunstnere, fått frie tøyler i en barnehage i Trondheim. Ja, ja. Hvor de hadde døtt alt opp i taket, liksom. Ja, så det var jo, altså barn liker jo å bruke fantasien, og da klarte han, han var en voksen som klarte å få barn til å bruke fantasien. Det var litt spennende å snakke med. Ja, jeg synes det. Han var, han hadde jo en 14-dagers periode der han jobbet der, og så hadde han 14 dager i Oslo, der han var der. Og slik er det med flere av de kunstnere oppe. De er Oslo-folk som har, har sitt atelier der oppe. Men så gikk vi til en annen, Karl Oru. Ja. Vi gikk jo videre, og det, jeg synes det var fint å komme inn til Karl Oru, og se hva han gjorde av kunst. Han hadde jo masse der han tok han, folk kjenner jo til hans teknikker og sånn, men han hadde liksom Caravaggio, så var det innfelt en modell fra nåtiden, en person som kanskje er i Halden, og i veldig gamle malerier som han gjorde kunst av nålevende personer, og satte dem inn i den gamle barokke sammenhengen, gjorde han da. Det som er så spennende, eller Da Vinci, eller, ja. Det som er så spennende å gå rundt med deg, Astrid, for du kan dette her med kunst, og ja, du kan uttrykke deg med kunstnere, ja. For du er kunstner selv også. Ja, det er jeg. Så det er veldig fint, fordi at da sier jeg jo, altså det som jeg tenkte på når jeg var hos Karl Oru, det var liksom at jeg fikk den der sirkusstemningen, ja. At oi, her var det, her lukta det sagmugg og sirkus, og altså ikke at det gjorde det, men du føler det sånn når du er utøvende kunstner da, og ja, sett i gang, kom igjen, det var sånn jeg tenkte. For med en gang du kom hjem, så kastet du over kosten og malte med en gang? Ja, her ja. Ja, ja. Ja, jeg har malt mye i dag, og det får du sikkert sett. Ja. Men i rett på studio så har du et maleri som står bak her. Det abstrakte der er ditt. Ja, det er mitt. Det heter vel solonedgang i Orte. Det er fra Italia, der det var masse sol og varme. Og det var jo et veldig varmt sted, så jeg har prøvd å fremstille det, hvor varmt det var. Det er varmt der nede da. Ja, det er varmt der. Veldig varmt fra mai til september, så er det jo kjempevarmt. Så der var det veldig sånn tykk, 1,5 meter tykke murvegger, og du måtte faktisk ta ned persiennene fra klokka 8 på morgenen, og så ha dem for å temperere rommet, liksom. Det var sånn, da. Ja, det er varmt. Jeg kjenner det varmere helt hit. Ja.
Ja, og så er det jo et annet bak her som ingen ser da. Det er et som er på Satchion da, på et sånn nettgalleri, Bobo Stealing Pizza. Ja. Det er liksom litt sånn komikk med det bildet da. Ja, det står bak der. Det er ingen som ser det, men det gjør ingenting. Nei, det står der i hvert fall. Det er en effekt så. I studio. Ja. Mm. Men du maler alt fra klassisk til klikk? Ja, ja. Jeg synes at det er akkurat som å varme og kulde, at du må ha kontrastene. For min del i mitt liv så må jeg ha kontrastene. Mm. Der jeg liksom skaper ting, og nå vil jeg ha noe som er kjempesånn i den retningen. Og nei, nå har jeg behov for det. Det blir sånn vitaminer. At du må ha forskjellige ting for å holde deg sunn, tenker jeg. Men mange lander jo på en bestemt stil. Og jeg men på, sånn. Men på 300-årsjubileet så dro vi på rød, og vi. Ja. Da var det to stykken. Ja, og det var jo en som lavet fine bilder, men, og han hadde jo masse av disse jentene som hoppet fra stein til stein. Og motivet, altså det var fint, og han hadde veldig mange variasjoner over samme tema, men det ble liksom ikke helt lei det på en måte. Det var litt poetiske bilder han hadde, så jeg synes at det var, fungerte bra. Og så var det en dame som hadde noen strektegninger. Ja, det er jo hun, hva heter hun, Thorvaldsdottir, eller, altså, det kan være at jeg sier feil nå, for jeg har aldri tenkt på henne, jeg har ikke tenkt på så mye på henne, men hun har jo den litt sånn tegneseriestrek, men samtidig har hun utrolig flotte tekster, poetisk og ting som sier noe i livet til folk, nye vinklinger på hvordan livet er. Og så hadde hun en veldig flott bok som jeg så noen kjøpte, som ble solgt der på Rød Herregård. Mm. Og det var tankevekkende. Ting som får deg til å stoppe opp. Åja, er det sånn det er liksom? Livet er kanskje sånn. Mm. Så det, hun har en veldig fin vinkling og tilnærming til livet. Mm. Så det var bra. Hvis du skal summere opp den kunstneriske delen av jubileet, hva kan du si med få ord? Jeg syns at det var en variasjon i det. Og vi var jo for ikke å nevne, altså vi nevnte jo ikke fotoutstillingene, det kommer jo også inn som en kunstart. Men jeg synes at jeg er glad for at jeg sprang rundt, stresset litt rundt, for å se kunstuttrykk under jubileet. Og du nevnte, vi får ta litt om foto nå da, for du sier at det er jo også kunst. Ja, det kan være, altså, det kan være kunst hvis du gjør det på den måten som de har gjort. Da virkeligheten framtrer mer malerisk, eller at du vinkler den på en måte som gjør at du ser ting med nye øyne. Da var det to utstillinger. Den ene var på den gamle kommandant på festningen. Mm. Det var folk som hadde gitt bilder tilfeldig fra Facebook, sånn hverdagsbilder på en måte, fra steder hvor man, ja, sånn som man kjenner Facebook. Ja. Og så var det kameraklubben som hadde bilder fra gamle Halden for 70 år tilbake, og ny dagens bilder fra samme sted, som en utstilling, en 40-50 bilder i det på Folkets Hus. I tillegg hadde noen video. Ja, det var jo også veldig utrolig, for at der så du jo det gamle altså eksteriøret, sånn som det var gamle hus, og så du det samme stedet i dag. Timelapse, eller hva man kaller det. Mm. Men noen viska liksom rundt der, ja, men jeg ser jo ikke noen mennesker her. men det var jo det som var meningen da, at det skulle være sånn. Ja. Så da gikk vi rundt der og hadde det hyggelig. Ja. Og i tillegg til dette her så var det masse annet som skjedde. Det var jubileumskonsert eller musikal, det var historie, det var sjøfart og så videre. Mm. Takk for at du kom. Ja. Kjempefint. Vi skal se en liten snutt av hva som skjedde på fredagen. Da var det barnetog og det var litt forskjellig, og den jubileumskonserten. Bare se her. Nå er vi nede på Brygga Kultursal, og vi skal ta og intervjue noen folk om hva som skjer her, så vi får se hvordan det går. Har du vært på noen flere arrangementer i dag?
Ja, jeg har vært på Marinemusikkens konsert oppe på festningen. Jeg har sett på toget, og det var kjempefint. Og de gikk så fint, og de sang så fint. Herlig. Fikk du sett noe til dronninga? Nei, jeg var ikke over broa. Nei. Det har vært veldig stor fornøyelse. Vi blir jo stolt på Haldens vegne, og det er veldig gøy å være fra Østfold. Nå har dere sett en del av konserten, og hva synes dere har vært det beste i kveld? Åh, så vanskelig. Det var så utrolig masse flott å se på. Very, very nice. Flinke og morsomt med Harald og innslaget Anders. Ja, det er de altså at ordfører og de prominente kan være så løsluppende og så slappe og slå ut håret. Ja. Det har jeg gjort i kveld også. Hi, sorry, so we're late. Is this a culture song? Yes. Good, great. Du har også fått greie på en del om Haldens historie. Husker du noe om den, eller har du lært noe nytt? Ja, at det bodde folk her så tidlig. Det var jeg ikke klar over. Jeg visste at det var bebyggelse på Id, da, men at det var i sentrum, og det visste jeg ikke. Men det med at vi fikk kongestatus og kjøpsnasjon med tillatelse fra kongen, eller hva det var for noe sånt, det visste jeg ikke noe om før. Da. Ja, en del. Men jeg er jo haldenser, så... Jeg har nå forstått de lange linjene og hvordan byhistorien startet for 350 år siden, så... Dette er spennende, så nå gleder jeg meg til fortsettelsen. Yes. Du får nesten komme deg inn før du starter. Yes. Det nærmer seg sommersesongen, og vi venter tusenvis av turister hit. Jeg vet ikke hvor mange som kom i fjor, men var det kanskje et par hundre tusen, eller 160 000, eller noe sånt? Det er vel kanskje det ligger på. Vil jeg tippe? Det klinger litt i øret mitt, akkurat det tallet der. Og for å få det bekreftet, så har vi fått turistreffen hit, Liv. Hvor mange kom i fjor? Altså det vi kan telle, det er de som kom på Fredriksten festning, og da tok du ikke spesielt hardt i, for dette der har vi rundt 300 000 besøkende i løpet av et år. Og såpass, ja. Det er mange år tilbake, jeg snakker om det antageligvis. Ja, det er det. Sånn at vi ligger nok veldig høyt i norsk sammenheng på besøk på Fredriksten festning. Hvis jeg holder opp den her, den vil vel sikkert mange kjenne igjen. Det er en flott bok, for det heftet her blir ganske tykt. Og det er veldig innholdsrikt. Det er et fantastisk hefte for turister. For det er så omfangsrikt. Og jeg tenkte... Når jeg dro rundt i verden, eller Europa, eller Danmark, eller i Norge på mine ferieturer, så dro jeg gjerne inn med turistinformasjon for å få tak i noe. Så fikk jeg sånne tynne hefter som det sto nesten ikke noe i. Og det var ikke noe koselig å sitte på campingen og liksom kose seg i sola. Skal vi se hva står her? Ja. Ja, det samme gikk igjen liksom. Men her kan vi liksom bli, og vi kan... Du blir liksom ikke ferdig med den. Nei, så hyggelig at du sier det. Vi er veldig godt fornøyd med den i år, vi også. Og i år har vi laget en brosjyre som er litt mer omfattende enn ellers, fordi det er 350-årsjubileum i Halden i år. Så vi har enda flere sånne småsaker, litt sånn småstoff, som gjør at vi ikke helt blir ferdig, men som også skal være interessant for lokalbefolkningen. Mm. Så jeg tror også haldenseren har mye å hente på sitt der og bla litt ekstra. Ja, man blir mer kjent, og man, liksom, man ser ikke på det, og så kaster det vekk, og så er ferdig med det, men det er mer, ja. Ja, og så har vi vært veldig opptatt av, og det har vi vært i flere år nå, å være litt konkret, og komme med konkrete ting som folk kan gjøre, og ha med åpningstider, hva ting koster, og litt sånt nå, sånn at man faktisk kan bruke den som et planleggingsverktøy. Mm, viktig. Du har nylig vært i et møte som forteller litt om hva planen for sommeren er og store arrangementer. Hvor har du vært og hvem møtte du der? Det er Halden Turist som arrangerte det møtet, og der hadde vi invitert mange av de store arrangørene i Halden i sommer. Du har vært på et... Nylig har du vært på et møte som Halden Turist arrangert. Hvem hadde dere med på møtet?
Der hadde vi invitert store arrangører i Halden i sommer, eller i år, og besøksnæringen. Og da besøksnæringen, da sier vi reise, spise, bo og gjøre. Og på gjøre så er både aktiviteter og shopping en del av det vi gjør når vi er på tur. Hva snakket dere om? Da snakket vi om hva er det arrangementene inneholder, og hvordan kan vi bruke dem på best mulig måte til å få gode synergier både inn i handelsstand og besøksnæringen generelt, og også hvordan da arrangørene kan få et enda bedre arrangement ved at det er flere tilbud til gjestene deres. Brainstorming, rett og slett, altså? Ja, eller kanskje enda mer konkret. For vi begynner å kjenne hverandre litt, så nå skal vi få litt nyheter, hva som skjer og hvordan kan vi liksom backe opp om det. Så en av de store tingene som skjer nå ganske snart, det er jo landstreff for russen, som er nå i slutten av april. Og da er det jo mange ting som vi kan gjøre for at russen skal få det enda hyggeligere, og da blir arrangør glad, og vi som selger noen ting blir glade. Ja, for det handler jo mye om penger, da. Altså, turisme, det er en næring. Ja, vi skal overleve. Ja, ja, ja. Altså, det er pengene dem som vi vil ha, vet du. Ja. Sagt litt brutalt, kanskje. Men ja, men det er jo sånn det er. Sånn er det i all virksomhet. Det er jo penger det handler om overalt. Ja. Og sånn er det. Nå kommer russen, så er det masse andre store arrangementer gjennom sommeren. Og det poenget er, hvordan skal vi få beholde det flestparten her? Hvordan skal vi få dem i butikkene, og hvordan skal vi få dem inn i bespisning og så videre. Ja, og det er jo veldig spennende å se, og da er det veldig viktig at vi snakker med arrangøren, for dette arrangøren kjenner jo sine gjester bedre enn det vi gjør, sånn at med samhandling så kan vi få veldig gode synergier både for arrangør og for oss som lokalt næringsliv. Jeg leser på Facebook, der er jo flere diskusjoner om dette her. Vi skal åpne den gata, vi skal lukke den gata, vi skal stenge det torget, vi skal åpne det torget for å få livet både her og der. Har du lest det? Jeg leser noe av det, men det føler jeg ikke er helt... Jeg engasjerer meg nok ikke veldig, veldig mye akkurat hvor man åpner og stenger sånn sett. Men det som engasjerer meg, det er når det er et stort arrangement, så må vi være bevisste på når vi stenger gater og når vi åpner og sånn, så ikke vi stenger bedriftene inne. Men samtidig så skal det jo være mulig å få rigget til et stort arrangement, da. Mm. Så da må vi se liksom, hvordan kan vi få til dette på smidigst mulig måte. Og det er klart, sånn type logistikk som det er jo en utfordring. Det er jo ikke tvil om det. Mm. Men hva skal skje på sånne store arrangementer? Er det noe konkretere å komme frem til? Ja, altså det kan være at man har tilbud, for eksempel tons of shopping i Halden, sa Handel i Halden i fjor. Mm. Det er jo morsomt. Ja. Så hadde vi på jubileumshelgen nå til Halden, så var det for eksempel en utstilling av en modell av Halden by fra 1659. Den stod i kruttlagret på Grand Hotel. Mm. Da var jo Grand Hotel åpent for alle gjestene til å komme og se. Og de sørget da for å lansere sitt konsept shopping og champagne. Mm. Folk spiste høye rekesmørbrød, sprudla i glasset inne i barn, og folk så på hotellet som de kanskje ikke hadde sett på mange, mange år. Så da kan man også selge bryllup eller fester eller hva det måtte være litt utover. Det var også for eksempel på Fredriksten Hotel, som er et nytt hotell, nyoppussa, fantastisk flott. De hadde åpent for publikum, og det var mange hundre som var innom der for å kikke også. Begge stedene var jeg på, og jeg må si jeg er imponert av det jeg opplevde i kjelleren på Grand, og hvor fin er det kruttlagret der nede. Var det det? Ja, kruttlagret, ja. Hvor fint de velvingene og sånt er der. Og der kan man leie seg inn og arrangere. Og samtidig var jeg på festningen og så fikk en flott omvisning. Jeg fikk gratis kaker og fikk en omvisning oppe. Og delikat og fint er det blitt. Ja, det er blitt rålekkert. Både inne og ute. Mm. Så vi har mange flotte bedrifter i Halden som vi kan være veldig stolte av. Men det er veldig viktig at vi får vist det frem til lokalbefolkningen også. Mm. Fordi når vi skal selge noe ut, så er det veldig viktig at vi som bor her
liker det. Mm. Sånn at vi også går god for det, og synes at dette er fint, at vi har eierskap til det vi har her hos oss. Det er en veldig, veldig viktig del av det som jeg driver med, blant annet. Da. Mm. Men så har du allsangen alle 7-8 gangene for å få alle bilene til å stoppe, da. Før eller etter allsangen. Hva kan man gjøre? Kom det noen ideer? Ja, altså vi begynte med i fjor, det var at vi lagde en sånn arrangementsliste med en liten flyer som fortalte om alle arrangementene i Halden. Det har vi tenkt å gjøre i år også. Og så var vi ute og la det på alle, under vindusviskeren på alle bilene på besøk på allsang. For da kan de se, hvis de hadde en veldig hyggelig opplevelse på allsang der, så tenker de kanskje at oi, det er ganske koselig i Halden, jeg tror jammen i meg, vi må komme tilbake, for her skjer det jo så veldig mye. Så sånne ting, markedsføre andre ting mens man har et arrangement, altså at vi hjelper hverandre, det er også en viktig del her. Ja, det er en smart måte å gjøre på. Fortelle det neste som skal skje. Ja, mm. Og så synes de det er hyggelig, og det er altså så mye som skjer i Halden, at hvis man ikke finner noe her som passer, så er det noe gærent. Ja. Hvor mange arrangementer skjer, tror du? Har du noen telling? Nei, vet du hva, det har jeg ikke telt opp, men det er bare helt vanvittig mye, og det er noe for enhver smak. Det er for unge, og for gamle, og for familier, og for musikkelskende, eller ute i naturen. Altså, det er for enhver smak. Det er virkelig mye som skjer. Espen Holtan, han irettesette meg på Facebook, og så sa han at, hallo Kjetil, i fjor var det 750 arrangementer, og du sier at allsangen er den største, det er helt feil. Åja, hvilket mener han er største? Jeg vet ikke, han sa ikke det da, men... Men nå er det jo et ung kulturfestival som skal skje nå rimelig kjapt, og det forventes veldig mange på besøk der, ja. Så det er også en sånn en greie som vi gleder oss til. Ja. Men det er ikke så mange som på allsangen. Nei, der kommer mange mennesker det. Da. Der kommer det jo 70 000 fort. Ja, det kommer i hvert fall veldig mange, sånn at da, det som vi synes er veldig spennende med det, sånn i turistnæringen, så ønsker vi å, vi har jo en målsetting om at folk skal bli lenger, altså vi skal øke oppholdslengden, så hvis de skal litt på allsang, så ønsker vi at de skal komme enten litt før, eller helst at de både kommer før og blir lenger, sånn at de får vært i Halden og opplever det vi har å tilby over lengre tid. Mm. Og jo lenger de blir her, jo mer penger bruker de, og alle er glad og fornøyde. Mm. Men da må jo vi ha noe hyggelig å tilby også, ellers er det jo ikke noen grunn til å være her. Mm. Hvis du summerer opp det møtet som du nylig var på, hva kan du si? Det er at alle er klare for å samarbeide. Alle ser at det er gevinstig å samhandle på hva som skjer, og veldig mye går på informasjon. Vi trenger å bli informert og informere om hva som skjer. Og i dette informasjonssamfunnet så er det jo så fryktelig mye som foregår hele tiden, så det å nå igjennom, det er jo en utfordring. Så det er å bruke tid på sånne møter som vi hadde i dag, men også det å informere alle ansatte, for det er jo ikke bare lederen i en bedrift som skal vite noe, det er jo helt klart frontpersonalet må jo vite hva som skjer. Altså de som går og skjenker kaffe på morgenen når noen overnatter, spør hva skal du gjøre i dag? Ja. Og så kan man komme med forslag og tilpasse den gjesten man sitter overfor. Da. Noen er veldig flinke, og noen er dessverre ikke så flinke, så der har vi utfordringer. Ja, og en av utfordringene som vi skal forsøke å løse, eller måte vi skal løse på, det er å få flere til å være med på denne Halden-skolen. Så vi hadde også en liten presentasjon av den i dag. Vi hadde vel 40 personer med fra besøksnæringen i fjor, og vi håper å sette i gang 2 kurs til i mai for å få enda flere med på det, og det er å gjøre ansatte bevisste på hva finnes, hvilken rolle har jeg, hvordan skal jeg få solgt ting videre. Det er ikke så lett å gjøre det alltid. Mm. Haldenskolen kallte du den? Haldenskolen kaller jeg den. Konkret, hva handler den om? Den handler om service og være bevisst hvordan du klarer å formidle informasjon og gjøre om det til salg, og du skal få gjesten din til å bli veldig fornøyd. Mm. Vi sier jo at vi vil at de skal reise her fra blakke og fornøyde. Den boka her, den kjenner vi alle sammen. Vi skal ikke ta tak i alle arrangementene som er inne. Vi vet jo alt som er. Det er jo opera, det er allsang, det er rock, og det er, holdt på å si, fra det store til det mikrolite, ikke sant? Mm. Alt skjer, og ikke alt står i den heller, for nye ting kommer jo etter at den her blir trykt også. Mm.
Det gjør han. Og vi har en nettside som heter visithalden.com. Og der har vi hele tiden oppdatert arrangementskalender. Og har jeg et arrangement som mener skal inn der, så tar jeg bare kontakt, eller? Ja, eller du kan registrere det selv på nettsidene våre. Og så må vi bare godkjenne inn, sånn at du må ha med en del opplysninger før vi kan legge det ut. Og da kan de se det både på Visit Halden, og de kan se det på Visit Oslofjord, som er for hele Østfold, og også helt opp på Visit Norway, som er den norske turistsiden. Og da har man den også på en sånn app. Ja. Hvis noen er glad i apper, så kan de laste ned Visit Norway. Og er de i Halden, da, så trykker du bare på i nærheten, så får du opp alle arrangementene som er her. Helt til slutt, hvor er det turistkontoret holder til? Vi holder til flere steder, men i sentrum så holder vi til i Tollboden. Mm. Veldig flott sted å ha turistkontor. Så har vi et informasjonskontor på Fredriksten festning, inne i Ravelingården. Mm. Det er altså, når man kommer til plass der man går inn i Indre festning, så er det første hus på høyre side der. Der åpner vi 23. mai og er åpent ut av august. Mm. Og så har vi et turistkontor i Svinesundparken. Og det er porten til Norge, og der har vi veldig, veldig, veldig mange besøkende. Ok. Åpningstider, er de døgnet rundt, eller er det? Nei, på turistkontoret her i sentrum har vi oppe mandag til fredag. Og på festningen så har vi åpent hver dag. Og på Svinesund så har vi åpent nå mandag til lørdag. Og når vi kommer litt lenger ut på sommeren, ut i mai, så har vi åpent 7 dager i uka. Hvorfor ikke 7 dager i uka i byen da? Nei, det er et kostnadsspørsmål. Ellers kunne vi godt ha hatt det, men det er ikke så veldig mange turister her på denne tiden nå som vi trenger å betjene sånn sett. Men da står det opplysninger om hvor det er åpent og telefonnummer ut til Svinesund Infosenter, som det heter. Mm-mm. Bra. Og dataen har jo alle med seg nå også. Ja, og telefon og gjestehavn er det gratis wifi, så der er det heller ikke noe problem å gå på nett, så det er fine greier. Du føler at alt på stell nå da? Ja, alt er på stell, men det er jo alltid sånn at man kan alltid bli bedre naturligvis. Så nå, vi jobber med litt grann flere ting oppover i Haldenkanalen, så jobber vi med å få på plass noen flere produkter på kanopadling og sykling. Det er sånne aktivitetsferier som folk er opptatt av. Så det håper jeg også at vi klarer oss å få på plass litt grann mer nå utover våren og sommeren. Men da ser vi også litt utover Halden, så vi tar med oss resten av kanalen på det. Mm. Så da sier vi at alt er bra, og alt er bare gøy, og vi gleder oss til alle turistene som kan komme hit og så berike Halden. Det gjør vi. Ja. Det var det vi hadde så langt på dette programmet. Plutselig er vi tilbake en annen gang. We'll be right back.